vakker soldag. Tåken har nettopp lettet. Humøret er på topp. Ja. Vegard smiler. Ja, fra øre til øre. Fra øre til øre. Vi er like utenfor Drammen. Hokksund. Hokksund-aktig. Ja. Vi skal besøke en kar som heter Leif Arne Rolfstad. Bra. Han kalles på folkemunnet bare for Ljugern. Ljugern. Ah. Og det er ikke bare fordi han lyger. Han er bilopphøyger. Han er bilopphøyger. En veldig spennende fyr, tror jeg. Og veldig glad i practical jokes, har vi også hørt. Vi møter Ljugern. Ljugern. Ut. Hei. Vi skal besøke en fyr som heter Ljugern. Ljugern, da må du bare fortsette nedover. Ok. Så ser du sånn bil. Vi må jo være her. Ja. Kom an da, vi går inn. Hei, hei. Er det Leif Arne? Han er oss. Hei. Bård. Ok. Nå er vi her. Så hyggelig da. Er dette din business? Jeg ser sånn ut, vel? Ja. Ja. Hva er det du driver med? Gamle biler. Ja. Men så, for det heter bilopphøyere, gjør det ikke det? Nei, det er bildeler. Nei, det kommer at alle delene blir tatt av og lagt ut, ja. ut i deler. For du har ikke en høggemaskin, så høgge. Nei. Ikke. Det er ikke noen vitser, for det er bare jern. Det er mye mer å få det ut i pieces. Ja. Er det god butikk? Ja, det er vel grei butikk, men du spør seg hvordan du... Hvordan, hvor mange firmaer du har da, som du må støvsuge dem mellom? Ja. Er du mange som støvsuger? Ja, vi må ha noen støvsugere. Jeg så må du betale skatt da, vet du. Ja, men du gjør det. Nei, jeg betaler ikke skatt. Nei, ok. Er det et standpunkt du har? Ja, det går ikke an å betale skatt, for da ligger det mer etter deg enn det du... Jo mer skatt du betaler, jo mer har du med til deg. Her har du en Audi, vet du. Det er... Nei, en sånn AT-turbo, men det er ikke noe... Det er ikke noe... Inni her så står det noen biler. Hæ? Den var fin. Er du miljøbevisst? Ja, må jo være miljøbevisst. Den bruker jo alle delene om igjen. Ja, det er jo veldig sant. Hvis du skal lage en sånn skjerm, ja. Så koster det halve regnskogen, ikke sant? Ja. Derfor, du er en liten miljøfantast, du. Du ligner jo litt på Kurt Oddekalv, også. Ja. Oddekalv. Er du en vild bass? Nei, rolig. Veldig rolig, gutt. Han mister jo alt det her med, Agat. Ut der og ut, og etter bilen, Agat. Ikke noe gærent. Ja, gutt, nei. Å, fy faen! Satan i helvete. Jeg tar på med selen, jeg, og det er greit. Hva er grunnen til at du kaller deg for Ljugern? Nei, det var det gjerne. Ljuger du mye? Nei, men det var ikke noe... De trodde ikke, når du begynte, så trodde de ikke du hadde grei på biler og sånt. Og men det har du. Men dette her er jo siden det var en som... Jeg kan ikke tenke deg så mye kjent som jeg har blitt, så har det liksom der bare gått videre og videre og videre. Og jeg som har TV2 hjelper deg, vet du, jeg kan ikke være en kunde. Ja, fortell om det. Jo, det var en kunde fra Stavanger, ikke sant? Ja. Han hadde kjøpt en motor. Forbanna sur, da. Nei, men også... Han skulle prøve å lure meg. Nei, men så trodde han jo TV2 hjelper jeg skulle komme. Ja, altså, det var en svær maskin, ikke sant, som skulle komme og ta meg. Og liksom om jeg var redd for dem, ikke sant? Men det var ikke du. Nei, jeg dreit for det. Jeg sto på mitt, ja. Var det der du hadde det sitatet med... 90% og... Hva var det du sa? 90%. Hvis 90% er happy, så er jeg happy. Ja. De ti andre driter jeg i. Ja. Ja. Men du er litt skøy, ja. Du er glad i practical jokes. Ja. Men se her, hvis du ser her nå. Ja. Det er et veldig fint triks. Ja. Hvis du står på en parkingsplass nå, ja. Så tar du bare en kjetting rundt der, og så kjetting rundt det neste som står der. Så setter du deg og venter til han skal kjøre. Jeg kan... Spiser du mye? Nei, jeg spiser ikke så mye. Har ikke du hatt noen spisekonkurranser? Jo. Jeg spiste vel 25 kokosboller vel på så mange minutter. Og så har vi spist 36 pølser. 36 pølser? Ja. Du ser jo her, etter jeg har operert. Ja. Tarmen fløy til helvete, da spiste jeg vel 18 McDonald's-burger, men det var for dårlig... Det var for dårig... Kvalitet. Dårlig kvalitet spiste det i Tyskland, vet du. Du tenkte ikke liksom når du var kommet til 15. hamburgeren at faen, kanskje dette ikke er så lurt?
Ja, men hva vet du, den kostet jo ingenting. Det var jo bare... Nei, det var det verste. Men den er jo ikke større enn sånn, da. Hvis du klapper den, så klapper du 10 stykker, så er det jo bare vanlig hamburger. Har du vært en råne? Skikkelig råne? Nei, råne vel ikke. Hva tenker du på da? Det er sånn som kjører rundt i bilen og Nei, sånt. Men kan du burne? Burne, det kan jeg. Jeg kan kjøre på bakgrunnen med motorsykler. Skrive navnet mitt. Det er mange år siden jeg har gjort det nå. Ja, men har du utstyr til det her? Nei, ikke noe. Jeg vet ikke om jeg har. Burne kan du gjøre med hvilken som helst bil. Ja, du kan ta for transiten vår. Transiten deres skal være børne med deg, ikke noe problem. For leiebil? Leiebil! Det er jævlig bra. Ja, det er fint. Da er ikke noe problem, da er jeg bare sette i gang med. Kanskje vi skal gå opp og gjøre det med en gang? Ja, jeg fikk så lyst. Nei, vi børner litt nå. Ja, nå børner vi. Her kan vi børne henne, da. Skal vi børne? Her kan vi børne henne, da. Vi kan børne bare der borte. Yes! Hva du gjør? Er dette bra for bremseeffekten og sånt? Dette er helt supert! Nå er jeg livredd. Ok, fortell litt igjen nå. Hva vi skal gjøre? Nå skal vi se om denne transiten går. Kan jeg få være med? Nei, faen, det blir for tungt. Du må stå foran og løfte opp. Hvis du setter deg inn, og så blir det for tungt når jeg sitter inn i veien. Det er på andre siden, vet du. Det er der vi skal spire. Perfekt! Fy faen! Har du vitt bilen gikk, var det? Hva er det? Det var det jeg gjorde. Se her! Men du ryker inn fra bilen nå, da. Ja, bilen bare begynner å brenne, gutter. Det er ikke noe farlig. Se inni her, da. Det ryker faen meg fra inni bilen her, også. Du, den gommen der, som ligger på asfalten, skal den ideelt sett... Ja, den er nå asfalt med gummi. Ja, kan, så nå har den altså den der... Og hjul uten gummi. Nei, men nå har den altså... Nå har den asfalten der altså beskyttet seg. Mot videre seks med annen asfalt. Det ryker fortsatt av taket på bilen. Her kommer at vi ikke har skiboks da, vet du. Tusen takk for oss, da. Det er takk for. Ha, vi har kost oss. Jeg skal prøve å børne når jeg er hjemme igjen til Oslo nå. Jeg vet ikke om vi får levert inn bilen igjen, eller hva vi skal gjøre. Nei, men altså, da. Men hvis vi ikke får levert den inn, tar du imot den da? Hvor mye gir du? Nei, men altså, da må vi jo få TV Norge til å betale den, så da kan dere to sitte her baki mens jeg brakker den. Det er takk for oss. Ja, vi har kost oss. Okay. Ha det godt. Okay. Ha det bra. Da har vi vært hos onkel Leif. Onkel Leif Arne. Og han har lært oss å børne. Det var ikke noe å si på humøret hans. Si sånn. Nå koser vi oss. Ja, det er så vittig at når du prøver å snakke med han om andre ting, så er det bare ikke sjans. Men kommer du inn på bil, da ler han å kose seg og ha det så gøy. Det er som, jeg tror det blir sånn hvis du går og varser i bildelen siden du er 4 år. Skal vi børne? Skal du børne? Ja, får se. Gi gassen. Tilbake til Oslo. Han kommer igjen da. Kjør på.